Så her hakker du en løk. Begynn med å halvere den. Skjør av endene. Tenk på at du ikke skjører bort for mye av det her festet, for da kommer løken falle sønder sen. Så det er bare å skala av. Så begynner du med å skjære vågrette snitt, nesten hele veien gjennom løken. Skjer du gjennom hele, så kommer den falle sønder. Så vær litt forsiktig. Skjer du ned snitt på andre ledden. Samme sak der. Skjer ikke gjennom hele veien mot festet, for kommer den falle sønder. Og sen er det bare å hakke. Oi. Og da får ni perfekte små biter. Enkelt, va?